Hei hei, velkommen til flyttevlogg nummer 4. Dette tar visst litt tid, og hele kanalen min har blitt en flyttekanal. Men nå har jeg endelig klart å få over alle tingene mine inn i den nye leiligheten, og nå står bare alt midt i stua. Flyttekaoset har begynt. Jeg skjønner nå hva folk mener om at det er flyttekaos. Så langt har denne prosessen vært veldig ryddig, med bare enkle, små, store møbler. Men nå er alle småtingene her, og jeg var ikke klar over at jeg eide så mange ting. Samtidig som jeg ikke har klart å kvitte meg med noen av de tingene jeg har flyttet over. Jeg skjønner ikke hvordan folk klarer å være minimalister, for hver ting har jeg jo bruk for på et eller annet vis. Men velkommen til flyttevlogg. I dag så skal vi organisere, rydde, ordne. Leiligheten nå er akkurat beboelig, men jeg har enda ikke lagd et eneste ordentlig måltid der ennå, så det er på tide at vi får inn tingene. Jeg har ting i søppelposer her, ting i vasken, melon der, esker på esker med ting i gangen her. Og hvis vi snur oss, så har vi sovende hund og flere esker. Jeg har også flere esker og ting på badet og på kontoret. Så det er veldig mye å ta tak i, og jeg tenker at vi kommer til å organisere denne videoen rom for rom. Ringlighten er selvfølgelig oppe å gå, for det er bare lyst i 4 timer om dagen. Og som den progresjonerings-youtuberen er, så passer ikke det meg helt optimalt, så da blir det ringlight og filming klokka 7 på kvelden. Hemmelighet å komme med, for at nå nærmer det seg jul med stormskritt. Og hvis du er kusina mi eller Helle, så please klikk ut av videoen. Fordi oppi her så ligger noe av det fineste jeg vet. Jeg er veldig glad i smykker og har en hel haug av det. Men jeg har i bakhodet alltid tenkt at smykker er så dyrt. Så i mange år så har jeg handlet smykker som ikke er ekte, fordi at det er billigere i det øyeblikket. Men så bruker jeg det så mye at de ender opp med å bli stygge, jeg blir sort på huden, og de blir ødelagt etter bare noen par måneder. Så når Birgit tok kontakt og lurte på om jeg hadde lyst til å ta en titt på deres smykker, så ble jeg helt overrasket over prisen egentlig. Fordi at Bjørklund har faktiske ekte smykker fra 99 kroner og oppover, som ikke bare over lengre tid er mye billigere, men også mye bedre for miljøet hvis man tar vare på smykkene sine i mange år. Jeg hadde bare veldig lyst til å tipse om det, fordi at det var en veldig stor aha-opplevelse for min del. Og det som jeg ekstra sa, som akkurat det samarbeidet, er at jeg får gjøre det med Ingrid. Så nå på nettsiden til Bjørklund så ligger mine favoritter og Ingrid sine favoritter, og det står også fremme i Bjørklunds butikker. Og jeg har blitt så forelsket i de smykkene jeg har valgt ut, at jeg har brukt dem non-stop i flere uker allerede, og når jeg var innom for å se på setup i butikk, så endte jeg opp med å kjøpe en julegave til både Helle og kusinen min. Og dette har jeg kjøpt for egne penger, så jeg håper så inderlig at de blir fornøyd. Jeg kan ikke se for meg at de ikke blir fornøyd. Bare se her. Dette tenkte jeg til Helle, det er et armbånd. Og så tenkte jeg at dette matchen som ikke er til min kusine Julia. Det er veldig gøy å gi det til dem, for jeg har jo de samme. Så da kan vi alle matche. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay, or take me away. Hei! Hei, nå er det for. Hvor da? Den porten! Den porten, jeg skal slippe deg! Ok. Går du med nå? Ikke enda, nei. Nå da? Nei. Nå? Nå går det! Yes, ok. Good, good, good. Jeg er så heldig at jeg får hjelp til å sette inn ting i kjøkkenskap. Jeg har nemlig en venninne som er veldig flink, men også veldig glad i å organisere. Så jeg har brukt mitt Call a Friend card for akkurat den kjøkkenet her. Det er en ny dag da vi bare rakk å ta én skuff før vi ble veldig sultne, og så spora helt av. Så jeg sitter enda igjen med ganske mange esker, så vi bare fortsetter montasjen akkurat her. Thank you.
Det ingen dag for at jeg filmer tregere enn sola på himmelen, men vi mangler en hel eske. Dette her den eneste esken som igjen fra I går, og den fylt opp med noe av det kjæreste jeg eier. Jeg prater med en snekker om dagen, for jeg har så sykt lyst til å lage en sånn hylle som det her, som jeg kan ha mugoppene stilt ut I, for at de egentlig for fine til å gjøre meg vekk. Men I mellomtiden så skal de bo inni her, så jeg tenker vi kan gjøre en liten etterspurt mumi-hål, det ikke? Mumi-samling. Det ikke egentlig etterspurt, det bare jeg som vil være sjøv. Kopp 1, kopp 2, kopp 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Kveld, jeg har bitte litt fremgang som jeg har lyst til å vise dere. Mye slapper av her, mens en del av mine bøker slapper av her. Litt mye meg selv på toppen her, men det ligger faktisk litt andre bøker nederst. De trenger et hjem, og pappa kom plutselig på at vi har noen veldig gamle bokhyller oppe på loftet hos bestemor og bestefars gamle hus. Og her den. Denne bokhyllen har tegnet mamma til meg når jeg var veldig, veldig liten, og så har bestefar og pappa bygget den. Så det møblet får jo automatisk en litt spesielt plassert mitt når mine besteforeldre ikke lever lenger. Det eneste at den har litt bruksskader og litt sliten etter å ha ligget på loftet I så mange år. Så planen I kveld det å ta og male det I samme farge som jeg har malt veggen her. Jeg husker denne hylla som så stor når jeg var liten, og jeg ble litt overrasket når vi dro den opp hit, fordi at jeg plutselig høyere enn hylla. Jeg har aldri trodd at jeg skulle gro forbi hylla. Timer senere, og solen har stått opp I motsetning til mye. Men jeg tror bokhyllen nå tørr. Her den, I helt samme farge som veggen I stua. Jeg har fortsatt masse maling på hendene etter I går. Men den tørr, så nå kan vi endelig sette inn bøker. På kontoret, da vi fortsatt har alle de eskene bak her. Og alt det stasjet der skal jeg på en eller annen måte få plass til inni disse skuffeseksjonene her. Og en liten fun fact om disse her, de har jeg hatt med I 5-6 år nå. De fra siden jeg bodde hjemme på garasjen. Og inni øverste skuffen her så har jeg hatt litt uvel. Det der en klump med sånn varmt lim I en sånn limpistol. Det får det ikke vekk. Så det har bare blitt en part av hvordan skuffen Det en sånn litt kjip ting å avslutte flyttevlogg 4 med, men det har dessverre blitt en del av flytteprosessen for min del. Jeg har så vidt fått inn alle tingene I leiligheten min, og jeg allerede veldig plaget med at det veldig mange som ringer på døra og banker på, sent på kvelden, på morgenen, midt på dagen, når som helst egentlig. På en eller annen måte har enkelte folk fått tak I adressen min, antageligvis ved å se meg ute her, eller ha kjent gjennom innbrusene I videoene mine. Og Eidsvoll jo ikke så stort at det jo ikke så vanskelig å finne ut. Men en ting å vite adressen min, en annen ting å spre den videre og dukke
på døra mi. For det er det jeg har et litt problem med. De fleste som står utenfor døra mi er veldig unge folk, så jeg forstår at man ikke skjønner at det ikke er ok. Men det man ikke tenker på er at jeg bor her alene. Så når det ringer på døra mi uten at jeg har invitert noen, så skremmer det meg. Det skremmer meg, det skremmer mye. Og det handler ikke noe at jeg ikke synes det er stas å snakke med dere og møte dere når jeg er ute og går. Men når jeg er hjemme i min egen leilighet, så har jeg veldig lyst til å være for meg selv. Da har jeg ikke lyst til å åpne døra når jeg nettopp har vært i dusjen, og når jeg ikke vet hvem som står der, og det har bare blitt et lite problem, og jeg vet at hvis jeg påstår dette her, så kan det være at det blir verre. Men jeg håper med å snakke om det, så kan det være at de som vet adressen min tenker seg om to ganger før de deler den videre, og skjønner at det å ringe på, det kan gjøre meg redd, selv om det bare er ment for å være hyggelig. Og sist men ikke minst, hvis du ser meg ute, utenfor leiligheten min, på matbutikken, på senteret, på tur med My, når som helst når jeg er utenfor veggene mine, så er du hjertelig velkommen til å komme bort, da jeg har veldig lyst til å snakke med deg. Det er bare hyggelig. Men når jeg er hjemme, så vil jeg gjerne være hjemme. Tusen takk. Det er aldri meningen å komme med pekefingeren, men dette her har blitt et ordentlig problem for meg. Og når jeg vet at de som ringer på ikke egentlig har vonde intensjoner, så tror jeg at det er bare greit å få sagt det. Men alt i alt så tror jeg egentlig det runder flyttevlogg 4. Jeg begynner virkelig å komme meg på plass her, så jeg er litt usikker på om det blir en flyttevlogg 5. Hvis dere ønsker en til, hva eventuelt vil dere sette meg gjøre i flyttevlogg 5? Jeg håper du har likt denne videoen, og kanskje serien. Og så ønsker jeg deg en nydelig morgenkveld, ettermiddag videre, uansett når du ser denne videoen. Og selvfølgelig en nydelig desember. Og så håper jeg at vi ses i min neste video. Vi snakkes!